kjører han stødig passe for en rask runde egentlig virker det sånn, han ikke sånn over, overheit. Det brå bremsen, så bare ja. Er du liksom I zonen likevel. Ja. Det viktig å ha lært å bremse hardt først. Ja. For så å slutte med det. Ja, ikke sant? Det gjorde det litt farlig, for det tok apexen hans. Du har blikket ut da. Ja, ja, men du kunne kjørt forbi, så du kunne lagt seg inn. Etterpå, men... Før eller etterpå? Nei, før rakk jeg ikke. Nei. Ja, jeg hadde jo egentlig kunne gjort det. Da hadde du på en måte hatt full smash hvis du hadde truffet han. Nei, men det hadde man kunne, men det var at du blinket, så det skulle at du var safe da. Ja. Ikke blinke og så stjerne apexen. Nei, men det kan, en idiot kan jo gjøre det. Nei, det ikke mulig. Det veldig nyttig det å sitte på med andre, altså, for da får man disse tingene opp I dagen. Ja. Selv om det ikke alltid så behagelig. Ja, det ærlig. Blikket gammel. Ikke vi heller.
det akkurat hva du mener han brukte. Ja. Da flyr det inn. Ja. Trumpet sound. Pauset. Ja, nei, nå må du trykke på den for å pause. Record, ja, den Nå, hvis du trykker nå, så stopper den.